Hallo! Nå er meg og Vida. Vida! Ja! Jeg følger Vida til barnehagen i dag. Så nå er vi på vei mot barnehagen. Dette er en liten vlogg. Jeg har ikke fått at jeg ikke har lagt ut noen videoer det siste og ikke vlogget på lenge. Vida sparker sykler, jeg sparker sykler. Sykesvøm. Ja, hun skal på svømming i dag, og vi har kjørt basseng. Og det skal vi ta opp i dag. Du kan ha med seg en venninne hjem. Vi skal bade i det nye bassenget som er laget på Instagram. Så skal vi grille. Hvis jeg ses litt nærmere deg i barnehagen, så ses vi. Hei hei, nå er jeg hjem igjen. Jeg fikk ikke tid til å filme veien bort eller veien hjem, fordi vi var litt forsinket, og på veien hjem så glemte jeg det. Så nå er jeg hjemme, og jeg skal egentlig bare slappe av litt, derfor er det litt tidlig. Så jeg kommer til å bare sitte litt på dataen, og så skal vi sette opp bassenget og fylle opp det. Det er jo noe med 1,074, ja, et eller annet 1000 liter i. Så tar jeg tid å fylle det opp og blåse, og så får du blåst av og sånn pumpe. Så det tar litt tid, så vi skal fylle opp det, så når vannet blir varmt til klokka 3:30-4 ettermiddag, for da kommer Vida og venninnen hjem. Da skal meg, mamma, Vida og venninnen, vi skal bade, så skal vi opp i bassenget, jeg tror ikke mamma skal bade. Og så skal vi grille, en sånn super koselig dag. Jeg bytter topp. Jeg hadde på meg en shorts og denne emoji-genseren, men det er jo alt for varmt. Det er jo sykt varmt, så nå har jeg bare tatt på meg en topp. Det er så sykt varmt. Nå skal jeg spise litt druer, så skal jeg bare sitte litt på datten, så vlogger jeg meg senere. Ses! Hei hei! Jeg har egentlig bare sittet og slappet av siden sist. Og nå skal mamma snart ut og sette opp bassenget, sånn at det når vannet får varme seg litt og sånt. Det som vi kjøpte i går. Så da ses vi. Nå har jeg akkurat blitt ferdig med å lakke neglene. Og de ser sånn ut. Litt vanskelig å si. Og så den andre. Den der ble litt mislykket. Så den skal jeg ordne. Så det er sånn kule farger, turkis og hvit, men jeg må jo fikse den der. For den ble jeg stygg. Den skal jeg ordne. Så ses vi når vi skal sette opp bassenget. Hei hei! Nå er jeg tilbake. Nå holder jeg på å ta på meg sko. Nå skal vi ut og sette opp bassenget. Og fylle opp med vann, og, men det tar jo tid å få det opp, det er jo sånn, litt sånn stort. Man fyller sånn over 1000 liter. 1074,23 eller noe sånt. Så... Åh, oh, hva står det? Det fyller... Ja, jeg husker ikke, men dere kan se bildet nå. Sånn ser det ut! Altså, det ser stort ut. Og så kommer det vann helt opp til den hvite kanten. Jeg gleder meg sånn! Hei hei! Hun sier alltid hei hei. Nå har jeg bare gått ut. Venter på at mamma skal komme ned. Nå går jeg bare litt sånn rundt i hagen egentlig. Fordi at vi skal sette opp badebassenget. Jeg tok på meg noe nytt siden det er så utrolig varmt. Så ja. Hei! Hei, hei. Nå har jeg og mamma tatt opp bassenget, og nå har vi, eller jeg da, blåst opp den hvite ringen rundt. Nå har vi tatt masse vann oppi, og så har jeg blåst opp, eller pumpet opp en madrass. Så da kan dere få lov til å se. Ta-da! Altså, det ser jo ikke så stort ut, men på video da. Men det blir kult. Må bare løfte på den gangen mellom, så jeg gleder meg, for vi skal både bade og grille. Jo. Nå er vannet nesten fullt! Er du sånn? Hvor er kamera? Der! Så er det opp!
Men vi mangler fremdeles veldig masse. Hei, så hele kanten skal opp. Men, hei. Og så er det ikke så masse opp. Oi, gress. Ut med gress. Vil ikke ha gress i vannet mitt? Jeg gleder meg sånn. Altså, jeg har på meg topp, altså. Nå er jeg på meg bikini under, som er rosa. Nå er den rosa. Jeg gleder meg sånn, jeg kan ikke vente. Liksom det beste innkjøpet jeg noen gang har gjort, tror jeg. På et basseng til 550 kroner på Biltema. Oi, gress. Jeg tror jeg skal gå opp og hente en kopp som jeg kan ta ut all gresset med. Det tar også i meg lang tid med hendene. Ses! Nå har vi bada! Eller, ikke akkurat bada, da. Vært oppe i bassenget. Jeg kom etter magen. Og det var utrolig kaldt. Mamma! Jeg kan ta den lyden. Ja, vi er så for bada. Ned til... Har du badet? Ja! Nei, det var mamma som tuller. Og nå holder vi på å grille. Det blir kjempekos, og håper at vannet blir litt varmere etterpå. Det var veldig kaldt. Så datte jeg opp om ryggen først, så det var ikke... Mamma synes jeg er så flaut at jeg vlogger. Ja, vi ses! Hallo! Nå har vi grillet, og... Det var godt med litt varmt mat etter kaldt vann i basseng. Nå holder jeg på å gå ned igjen. Og skal prøve å bade med klær på. En t-skjorte som jeg ikke trenger lenger, og en ødelagt joggebukse. Med hull i skrittet og egentlig bare litt teit. Så da gjør jeg det. Og så har vi grillet, og så når vi satt og spiste, så kom det en sånn dritsvær, tjukk, slimete snegle. Er den her fremdeles? Den er ikke hei! Æsj, hvor er snegla? Nå er det en drittjukk og svær snegla. Ah, fant deg. Fant snegla. Og det har vært en kjempegøy dag, og ja, nå skal jeg rett og slett prøve å bade med klær på. Så får dere kanskje se det. Nå går jeg opp i med våten min. Med uke bukser på. Ok, det hjelper ikke så mye. Det var det gress. Ok, det hjelper ikke så... Å, der er vi der, syk. Og min. Jeg har en med... Oi, Hello Kitty på. Vida har en med Ariel på, så man kan se ut der. Helt vanlig. Det hjelper. Det var ikke så kaldt, egentlig. Ja, da ses vi snart. Ja, nå sitter jeg her på sengen da, oppe av to madrasser. Det ser ut som om jeg tisser på meg, men det er bare vann fra på sengen. Ja, her sitter jeg nå. Nå skjer det meg. Dette var dagens vlogg, en liten, liten vlogg. I dag, eller resten av kvelden, derfor kommer jeg til å se på film, og så skal jeg rydde rommet og bare gjøre sånne kjedelige husplikter. Og så skal jeg kose meg med TV og se på film. Ja, hva med det? Og så i morgen så skal jeg lage sånn nyeste innkjøpsvideo, tenkte jeg. Sånn, ja. Og så ses vi i morgen. Håper dere likte den lille vloggen. Så ses vi. Ha det!